Den tradisjonsrike puben Scotsman har blitt totalrenovert og nyåpnet igjen den 22. oktober. HSMI Channel var selvsagt til stede når sjefen selv, Olav Thon, klippet snoren. Jeg vil ikke holde dere for lenge. Vi klipper snoren, og dermed så alle kranene åpne. Ha en riktig god dag, og hjertelig takk for at dere møtte opp denne tiden. Nye Scotsman har beholdt det gamle, tradisjonelle preget som en 100-årig pub I London gjerne skal ha. Scotsman 40 år, men likevel så det blitt en tradisjon for folk som besøker Oslo og også besøker Scotsman. Det vi har gjort, det riktig nok har vi lagt ned 7-8 millioner kroner I det, men det har vi gjort for å investere uten at det egentlig skal synes. Det en ganske vanskelig kunst. Jeg fornøyd. Meget fornøyd.